Etterspurningen har vært rettelig nekvaksende det siste årene. Omstøvnene ble veldig nekbeter. Det finnes græsløyder som man kan spille etterverkere. Så finnes det noe kjøs, og det siste til det vi får få et klubbhus som arbeid akkurat i byen. Limaterialet til åkken bare til 100 akkurat nå. Det ekstra 30 alt tøy. Det bæg ung, og så det nok snakk som i, hva skal vi si, 20, 30, 40. Og så har det snakker seniorer som trus og fjers og naskar fors som spiller reglelig. Og her førjeløyken, hvor snakk er vi i kappingene? Det har vi ikke akkurat til alle høyden, men jeg har alltid det samlet 4-45 som vi. Vi kører 4 badnakappingar fra alt som 8 til 14 år. Og så kører menn og kvinner. Og så har det en kapping for seniorer, eldre enn 50 år.